Ordføreren er svært takknemlig i dag for all støtte og bidrag vi har fått i innsamlingen Barn ikke berud til aksjonen 2021. Store takk til alle børsebærerne. Stor takk til alle som brukte tid å si til dugnadsarbeid for at vi skulle få et godt resultat. Og ikke minst, stor takk til alle skolene i Bømlo som har gjort en kjempeinnsats med innsamling. En innsats som det ble lagt merke til over hele landet. Og ikke minst undervisningsopplegg i forbindelse med Barn ikke brud. Som gjør en ordfører ganske stolt når han får høre til barnebarnet og hans kan en del om innsamlingsaksjonen sitt bakenforliggende. Takk alle sammen.